Maksimum og minimum under bibetingelser. Og denne figuren illustrerer nettopp det at vi har en funksjon z er lik f av x, y, som er altså en funksjon der, som skal maksimeres under en bibetingelse som er g av x, som er altså den gule linja der. La oss se litt nærmere på detaljer. Anta at vi skal maksimere z lik f av x når vi samtidig krever at g av x, y er lik 0. Noen eksempel. Hvis f av x representerer fjellhøyden i et kart, kan for eksempel g av x lik 0 representere en sti som vi må gå langs på det fjellet. Hva er da høyeste punktet langs denne stien? Og det er det vi prøver å illustrere i denne figuren her nå, der vi ser at den røde her er fjellet f av x, og da går vi også langs stien g av x. Her i den grønne ser vi stien alene, mens i denne røde her nå, så er vi da, går vi langs fjellet, men langs stien. På fjellet, langs stien. Hvis f av x representerer fortjenesten ved innsatsfaktorene x og y, kan g av x lik 0, g av x, y lik 0, representere budsjettet som vi har følge. Det vil si budsjettbetingelsen. Hva er da den største fortjenesten vi kan oppnå? Altså, dette er problemstillingen som tar opp temaet ekstremalpunkter, eller maksimum og minimum, under en bibetingelse. Og er bibetingelsen da, kan være for eksempel budsjettbetingelse, eller å gå langs en sti. Spørsmål. Hvordan kan vi finne lokale maksima til f av x under bibetingelsen at g av x lik 0? Hovedidé. Vi går langs stien g av x lik 0 og sjekker når stigningstallet til f er lik 0. Det vil si vi finner de stasjonære punktene til f langs stien g av x lik 0, stasjonære punktene, altså kandidatene til ekstremalpunkt. Sagt på en annen måte. Vi setter den retningsderiverte av f av x i retning av stien g av x lik 0. Altså den retningsderiverte i retning til stien. Figur 8.1, altså den figuren her, viser de lokale maksima til f av x langs stien g av x lik 0, at det har stigningstallet lik 0. Det vil si den retningsderiverte i retningen av stien er lik 0. Og hvis vi ser det, så ser vi at her er vi, går vi langs fjellet, går vi på fjellet langs stien g av x lik 0. Og da ser vi at i dette punktet, og der, der og der, er altså da den deriverte på fjellet langs stien lik 0. Så det her er altså potensielle kandidater. Anta at vi står i punktet x, y. Fra en tidligere video så husker vi at den retningsderiverte av f av x, y langs retninga, hvor vi går a enheter langs x-aksen og b enheter langs y-aksen, var gitt ved denne formen. Figuren denne viser kun stien g av x, y lik 0, som går langs i et xy-plan. Altså, dette her er et todimensjonalt koordinatsystem, i den forstand at vi har variabel x her, og funksjonsverdien y her nå, som funksjon av x. Anta nå at vi kan beskrive denne stien g av x, y lik 0, ved hjelp av y lik y av x, det vil si en funksjon av x. Altså, det jeg her sier er følgende. At vi greier å konvertere den der over på denne formen her nå. Slik at, og det er det vi har i den figuren her nå, nemlig vi har y her som funksjon av variabelen x. Så den g-en her, den er blitt representert på denne måten. Dette steget
altså det blå steget her om du vil, er helt vesentlig for denne fremgangsmetoden. La oss for eksempel ta stien som er gitt ved g av x lik 2x minus y pluss 1, for å vise et eksempel. Og da må vi sette den lik 0, så la oss gjøre det. 2x minus y pluss 1 er lik 0. Og vi skal løse nå den her med hensyn på y alene. Da kan vi for eksempel bare flytte over den der. Da får vi 2x pluss 1 er lik y. Altså, dette her har vi nå greid å løst en funksjon, om vi vil, av x, sånn som dette. Og da kan vi plotte, så det vi nå har gjort, det er også konvertert den saken der over på den formen der. Altså vi har konvertert g av x lik 0, og fått den på formen y lik y av x, sånn som dette. Det er det vi prøver å si her i denne sammenhengen her, og da ser vi at vi kan plotte y av x som en funksjon av x her nå. Så her har vi altså vist et konkret eksempel på dette her nå. Og det gjør vi fordi at dette er et så viktig steg i denne prosessen. Retningen til stien i punktet x, y er gitt ved tangenten til grafen i punktet x, y. Så hvis vi ser på et vilkårlig punkt, for eksempel det punktet der, x, y, og så forstørrer vi opp det her nå, så går vi da en enhet langs x-aksen, altså a lik 1. Og hvor mange enheter må vi gå da langs y-aksen, som vi kaller Bjørnar? Jo, Bjørnar blir da den derivert av y med hensyn på x. Så hvis den der er 1, hvor mange enheter blir da denne lengden? Jo, det er den deriverte i det aktuelle punktet. Så retningsderiverte av f av x, y langs stien g av x lik 0 i punktet x, y er dermed gitt ved. Så bruker vi formen for den retningsderiverte, sånn som vi sa i stad. Men a-en vår, det er jo den der som er 1. Og b-en vår, det er jo den der som er den derivert av y med hensyn på x. Og da setter vi inn det og får altså at a-en er lik 1, og b-en er lik det uttrykket der. De stasjonære punktene langs stien g av x lik 0 finner vi når den retningsderiverte lik 0, det vil si når. Den her altså som vi har sett på, som vi da har satt inn for 1 her, og vi satt inn for b den der, når den er lik 0, for da må det altså være flatt. Og så løser vi den der med hensyn på den deriverte av y med hensyn på x, da får vi dette. Oi, hva var det vi gjorde her? La oss se hva var det vi gjorde. Vi har altså denne ligningen som utgangspunkt. Og det vi skal gjøre er å løse med hensyn på den blå der, altså på den deriverte av y med hensyn på x. Så la oss gjøre det, men da tar vi jo bare den karen der. En kan vi bare glemme, for å gange med en er jo, dropper vi der, så går vi den over. Så da får vi at det her er da dy dx gange del f del y er lik, og så når den blir over, så blir det minus del f del x. Men nå gjør vi oss en liten ting til, så tar vi den der, og så tar vi og deler på. For det er jo den her vi skal ha alene, så vi må prøve å få den der bort, den grønne. Ja, men da tar vi bare og tar del f, del y på venstre sida, og da vil vi gjøre det samme på høyre. Del f, del y, og da ser vi det at denne og denne stryk, og det er bare en blå som gjenstår, og da har vi dy, dx er lik, så kommer brøkstreken, så har vi en minus der, så vi setter den der, så har vi del f, del x, og så har vi da den grønne her nå, som blir da del f, del y. Men nå, det her ble veldig mye notasjon, så det vi kan nå gjøre er å kalle den karen der, bare for en kort notasjon, så kaller vi den f med en x der nå, og da mener vi den partiellderiverte av f med hensyn på x. Det er bare for at vi skal slippe å skrive så veldig mye. Så kaller vi den karen der akkurat
går av tilsvarende. Vi kaller den karen der bare en kort notasjon f med y nede til høyre. Og da mener vi at det er f derivert med hensyn på y. Og da, når vi gjør det, så ser vi her at vi har, kan skrive følgende ligning, sånn som dette her, at den derivert av y med hensyn på x er bare minus fx fy. Og med fx og fy så mener vi altså henholdsvis det der og det der, altså den partiellderiverte. Så her betyr altså dette derivasjon, husk på det, i akkurat dette tilfellet, for å spare oss litt skrivearbeid. Dersom stien g av x lik 0 er en enkel funksjon, slik at vi enkelt kan beskrive den som en funksjon av y lik y av x, så er alt i orden. Problemet er at det er sjelden lar seg gjøre i praksis, kun i teorien. Vi må derfor uttrykke den derivert av y med hensyn på x ved hjelp av funksjonen g av x i stedet. Det vi gjorde på forrige slide, det var å uttrykke det der ved hjelp av f av x. Nå skal vi gjøre det samme en gang til, men uttrykker altså igjen den karen der i termer av g av x og ikke f. Og heldigvis så kan vi gjøre dette ved hjelp av den såkalte kjerneregelen for to deriverte, altså kjerneregelen med to variabler. Dersom vi har gitt funksjonen da g, som er g av x, y, og vi ønsker å løse den på formen y lik y av x. Altså legg merke til at g her har to variabler, både x og y. Og derfor så tar vi nå og deriverer g-en, ikke f, sånn som i stad, men vi deriverer Gunnar nå. I stad så vi på Finn, men nå ser vi på Gunnar. Så tar vi og deriverer den. Da ser vi at vi har, siden den der har to variabler, så deriverer vi først med hensyn på x, og så deriverer vi på y. Og dette er kjerneregelen fordi vi har at dette er altså den ytre funksjonen derivert, mens det her er altså den indre funksjonen derivert, altså også kalt kjernen da. Og helt tilsvarende her nå, og det har vi nå gjort for x, man ser at den der som sagt har to variabler, både x og y, så må vi gjøre tilsvarende prosess også for y. Så den karen der, det er da ytre funksjonen derivert med hensyn på y da, om du vil, x der. Og så har vi den karen der, det er jo da indre funksjon, også kalt kjernen, som også skal deriveres, men her skal den da y-derivere, mens her tok vi jo x-derivere. Som sagt, da får vi altså to ledd her nå, fordi at vi har en funksjon her som har både x og y. Kjerneregelen når vi har to variabler. Men legg merke til en ting nå. Se på det første leddet her nå. Det her leddet, det er jo bare dx delt på dx, den der. Jo, men det er jo bare 1. Så, da ser vi at det er bare den karen der som overlever her nå, og det er jo, den her er lik 1. Så det er bare den der som overlever der nå. Og her, den der har vi ikke gjort noe med. Så det eneste det jeg sier er det at den karen der nå er lik 1, fordi at dx delt på dx, det er som sagt lik 1. Så da har vi forenklet det litt. Så, siden vi krever at nå den deriverte av, siden g av x lik 0, og at den deriverte av g, x deriverte av g lik 0, så får vi at vi setter den der lik 0. Altså, vi har altså en ligning her, som vi nå bare skriver om igjen her nå. Så løser vi med hensyn på denne karen her nå. Nei, vi løser med hensyn på denne karen der, mener jeg. Det er y dx, sånn som i stad, for det var akkurat det samme som vi gjorde i forrige slide. Og dersom vi løser da med hensyn på den karen der, sånn som i stad, så får vi at det y dx er dette uttrykket. Ok, det gikk litt fort, og da gjør vi akkurat det samme som i stad. Vi starter her nå og ser hvordan i all verden får vi dette. Jo, men det vi nå kan gjøre er å bare flytte den karen der over, så la oss prøve det. Flytte den der over, og da får vi. Da starter vi her, og da får vi del g, del y, nå er vi her altså. Og så tar vi den blå, det er altså da det y
Det er x, da har vi tatt den karen der. Og så sier bare det at vi tar den der på andre siden som sagt, og når vi gjør det, så får vi da minus del g del x. Og nå må vi ta og, nå vil vi ha altså bare en blå for seg selv, for det var det vi skulle ha her nå. Og da tar vi bare og deriverer på, deler på del y, del g del y. Og så må vi dele på det samme her nå, nemlig del g del y. Og når vi gjør det, så ser vi at den strykes mot den. Og da står vi igjen med, hvis vi nå tar og kaller den karen der, igjen da, så kaller vi den der for g med en indeks x, bare for å spare litt notasjon. Og så kaller vi den karen der bare for g med en indeks y, bare for å spare litt notasjon. Altså, det jeg sier at jeg kaller den karen der for g med en indeks x, og så kaller vi den karen der for lik g med en indeks y. Og da mener vi den indeksen x der, at det vil x-derivere, og når vi har en y her nå, så mener vi da y-derivere. Og da kan vi skrive, kortnotasjon, dette. Men da er vi i mål i den forstand at vi har et uttrykk for den der, uttrykt ved Gunnar i stedet for Finn. Og det er det som er forskjellen på det vi gjorde på denne sliden her nå, kontra forrige slide, nemlig at her fikk vi også et uttrykk for y derivert med hensyn på x, men denne gangen uttrykt ved Gunnar, ikke Finn. Dermed så har vi to uttrykk. Vi har altså det y dx uttrykt ved Finn, og vi har det y dx, samme det y dx, men uttrykt ved Gunnar. Men disse to karene der, de er jo like, de er jo de samme. Derfor kan vi sette dem like hverandre. Og vi får altså den der, det y dx-en, i f-sammenheng. Og så får vi den der, også det y dx, men i Gunnar-sammenheng. Eller når vi har en uttrykt ved Gunnar. Og da setter vi dem like hverandre, for da setter vi den inn dit. Og vi setter den inn dit, og vi får dette. Altså forholdet mellom den deriverte av Finn i x-retning og Finn i y-retning, er det samme som forholdet mellom deriverte av Gunnar i x-retning og y-retning. Så da har vi dette uttrykket. Dermed. Vi kan da skrive fx er lik en proporsjonalitetskonstant som vi kaller lambda gange gx. Der altså den lambdaen der er en proporsjonalitetsfaktor, eller en multiplikator som det heter, som er den greske bokstaven lambda. Lambda. Og tilsvarende for fy så er den proporsjonalitetskonstant gange gy. Hvorfor er det sånn? Jo, la oss bare sette inn i den ligningen her og prøve. Da setter vi inn fx del på fy, sånn som måten der, er lik. Og nå setter jeg inn for den karen der, inn her nå, og da får jeg minus. Så setter jeg inn for den her, det er minus der da, og så får du lambda gange gx. Og så setter vi inn den her, inn dit, og får lambda gange gy. Og da ser vi at lambda er bare en proporsjonalitetskonstant som med ganging foran, da kan vi stryke den mot den. Og hva står vi igjen med? Jo, minusen da, det er minusen der. Og så er det gx delt på gy. To strek der og to strek der. Da har vi vist den der. Med andre ord, dette her er mulig å skrive fx på denne måten, fordi at vi har denne ligningen der nå. Så ser vi at det stemmer. Og det vi også kan gjøre er følgende ting. Det er det at vi kan ta den her, og så sette den bare over der nå. Og da, når vi gjør det, så blir vi, når den blir satt over, så blir det minus, og så blir det lik null. Så gjør vi det tilsvarende her, vi setter den over, og da skriver vi på denne måten her. Og dette er to viktige ligninger som vi nå skal se på videre. Og disse to ligningene bestemmer ekstremalpunktene til f av x under bibetingelsen at g av x, y er lik null. Så disse er de bestemmende ligningene. Så la oss ta med oss dem videre. La oss nå definere funksjonen.
Vi kaller en L for Lagrange, han som oppkalte at det er han som er opphavsmannen til metoden. La oss kalle den F minus lambda ganger G. Og motivasjonen for dette er jo utifra de ligningene som vi tok med oss fra forrige slide. Og de stasjonære punktene til L er da bestemt av. Når den første deriverte er lik null, til Lagrange ser vi nå, som er da denne karen. Og den første deriverte av Lagrange med hensyn på y her nå. Fordi, som sagt, vi har to variabler, mens det her lambda er en parameter. Det er bare en konstant. Det er ikke en variabel. Så det her er fortsatt bare to variabler. Og når vi har to variabler, så har vi da to stasjonære betingelser. Nemlig én i x-retning og én i y-retning. Og når vi deriverer den i x-retning, så får vi. Da vi altså deriverer den der, så får vi altså den deriverte av f med hensyn på x, og så deriverer jeg av Gunnar med hensyn på x. Og da kan vi bruke den kortnotasjonen som vi brukte i stedet, at den karen der, ja, men den kaller vi bare dette. Dette er bare på en måte akkurat det steget der, jeg har ikke noe direkte med matematikk å gjøre, annet at vi nå bare gir det et nytt navn. Så det er ikke noe eksplisitt regning vi gjør her, vi bare sier det, at siden dette er så mye skrivearbeid, så kaller vi den karen der bare for g-indeks x. Og det har vi nå gjort nå for tredje gang eller noe sånt, vi bare bruker dette her nå, sånn som vi gjorde i sted. Og tilsvarende da, her gjorde vi det altså i x-retning, og tilsvarende i y-retning, så ser du at da tar vi og y-deriverer den f-en, og y-deriverer den Gunnar. Men da bruker vi som i sted, vi kaller hele den litt kompliserte karen der bare for fy, og så kaller vi hele den karen der, litt kompliserende karen der, for gy. Lambdaen er lambdaen som før. Altså, samme ligninga som vi fikk tidligere, for det var denne ligninga vi fikk tidligere, og denne ligninga vi fikk tidligere, og disse ligningene her greier vi nå å få utifra definisjonen av den nye funksjonen som vi kaller L her nå. Så derfor er det hensiktsmessig å introdusere, det vil si å definere, en sånn funksjon som vi kaller Lagrange-funksjon. For det ser vi altså veldig hensiktsmessig her nå. Og motivasjonen for den definisjonen er da dette her nå, som er da de bestemmelsesligningene, om du vil, som vi kom frem til på forrige slide. Med andre ord, å finne de stasjonære punktene til L Lagrange-funksjonen, det vil si at vi x-deriverer Lagrange-funksjonen og setter den lik null, det må jo være flatt. Det må gjøre både i x-retning og i y-retning av Lagrange-funksjonen, det må altså være flatt i begge retninger, både i x-retning og i y-retning. Og det er det samme som å bestemme ekstremalpunktet til funksjonen f av x, y, som var liksom moderfunksjonen som vi startet med. Under bibetingelsen at vi må holde oss innenfor stien eller innenfor budsjettet, som vi da beskrev ved funksjonen g av x, y lik null. Dette vi nå har sagt, oppsummerer vi i en stor læresetning som dreier seg da om Lagrange-multiplikatorer. Altså en setning som sier noe om maksimum og minimum under bibetingelser, og når vi har noe som heter Lagrange-multiplikatorer. La oss gå gjennom den læresetningen i detalj, som er egentlig en stor oppsummering av det vi nå har gått gjennom i teorien. La oss gå gjennom. Funksjonen f av x, y skal maksimeres eller minimeres under bibetingelsen at g av x, y lik null. Altså, dette er fjellet, dette er stien. Eller sagt på en annen måte, dette her er fortjenesten, og dette er budsjettligningen. Kunne for eksempel være, dette er et optimaliseringsproblem, kan løses på følgende måte, altså vi ønsker å på en måte maksimere fortjenesten, eller finne det høyeste punktet på fjellet langs stien. Da er det tre steg, 1, 2, 3. Skriv opp Lagrange-funksjonen, som er altså Lagrange, som er fjellet eller fortjenesten, minus lambda gange budsjettligninga eller stien g av x. Der altså lambda er det som kalles Lagrange-multiplikatoren, som er en ukjent konstant.
Den er ikke viktig for oss, men den kan være veldig viktig, konstanten lambda, i andre sammenhenger. Finn de stasjonære punktene til L, det vil si regne ut der Lagrangen, eller den deriverte av Lagrangen i x-retning er 0, altså der det er flatt i x-retning, og der Lagrangen, den deriverte av Lagrangen i y-retning er lik 0, der det er da flatt i begge retninger, både i x-retning og i y-retning. Da får vi tre ligninger. Vi får altså at Lagrange i x-retning er lik 0. Vi får at Lagrange i y-retning er lik 0. Og i tillegg så må også budsjettligninger, eller stien om du vil, være oppfylt. Så vi har 1, 2, kanskje 2, og 3 ligninger. Og da kan det et ligningssystem, da kan løses fordi at vi har 3 ukjente. Nemlig, vi har x-en, vi har y-en, og vi har lambda. Og det er særlig disse i vår sammenheng, så vi ønsker å finne x-en og y-en som vi må velge for å maksimere moderfunksjonen f av x under bibetingelsen g av x, y lik 0. I de neste videoene så skal vi se på noen eksempel, for dette var veldig teoretisk. Vi skal se nå på to store, viktige eksempel som illustrerer hvordan vi kan anvende denne her Lagrange-teorien på spesifikke teorier. La oss gå på de videoene og se for at dette blir litt mer håndfast og håndgripelig.